president. Jeg skylder å gjøre oppmerksom på at det har snekket seg inn en skrivefeil i spørsmålet som har formulert skriftlig, så jeg skal lese det korrekt. Klimaforskere ved Bjerknessenteret i Bergen har i møte med Hordalandsbenken tatt opp muligheten for å etablere et klimaservicesenter, der kommuner og andre aktører kan få bistand med å utarbeide mer detaljerte klima- og nedbørsprognoser til bruk i lokal planlegging og beredskap. Et tilsvarende senter finnes blant annet i Tyskland. Så vidt jeg har forstått, har det også vært dialog med Miljøverndepartementet om ideen. Hvordan stiller statsråden seg til et slikt forslag? Statsråd Erik Solheim. Vil takke representanten Warloe for et viktig spørsmål, som selvfølgelig vil bli behandlet grundig i den meldingen om klimatilpassning som regjeringen vil legge frem for Stortinget i løpet av dette året. Kommunene står overfor meget betydelige utfordringer i møte med et endret klima. Det gjelder mange, det gjelder ikke minst kommunal planlegging. Det aller viktigste er å sørge for at det ikke blir planlagt nye boliger på områder som er særlig klimautsatte, enten vi snakker om havnivåstigning, eller vi snakker om ras, eller vi snakker snøskred, leirras, eller vi snakker om steder som er flomutsatte. Og at man går i dialog med innbyggere som på et tidligere tidspunkt har bygd på slike, og med deres forsikringsselskaper, slik at man kan se på løsninger for hvordan de boligene skal kunne tas videre. Og samme gjelder selvfølgelig veier, jernbanelinjer og alt mulig annet. Med hjelp fra Bjerknessenteret i Bergen er det utarbeidet en oversikt over hvor mye havet vil kunne stige i alle norske kystkommuner dette århundret. Det er jo ikke, som vi vet, en uniform stigning, men vesentlig forskjellig fra område til område. Det er for eksempel forskjellig fra Ålesund til Bergen, for å ta et eksempel. Det er laget veiledere for hvordan kommunene kan komme i gang med tilpasningsarbeidet, og det ble i 2009 laget en første helhetlig analyse av hvordan klimaendringene kan slå ut i Norge. All denne informasjonen som er viktig for det praktiske tilpasningsarbeidet, er samlet og legges ut i en nettportal på regjeringens hjemmesider, som heter klimatilpasning.no. Denne nettportalen ble lansert i 2008 og inneholder blant annet mye praktiske erfaringer fra konkret tilpasningstiltak i norske kommuner. Og gjennom Fremtidens byer har de 13 største byene kartlagt hvordan de blir rammet, blant annet gjennom tilrettelagt klima- og nedbørsprognoser. Et bredt sammensatt offentlig utvalg under ledelse av fylkesmannen i Sogn og Fjordane la frem en rapport om hvordan Norge skal tilpasses et klima i endring. Dette utvalget foreslår mye av det samme som representanten her, nemlig at det lages et klimaservicesenter som skal tilrettelegge mer detaljert og omfattende informasjon om klimaendringene og resultatene fra klimamodellene. Slik informasjon er viktig, og Meteorologisk institutt har allerede i høst i samarbeid med Norges vassdrags- og energidirektorat startet med systematisk arbeid med å gjøre mer klimainformasjon tilgjengelig. Og det samlede bildet av dette, inkludert det spesifikke forslaget som representanten fremmer, vil vi da komme tilbake til i klimatilpasningsmeldingen. La meg legge til, for den interesse det måtte ha, at dette er jo ikke bare et norsk spørsmål, dette er et globalt spørsmål. Det hjelper ikke regjeringen i et land, la oss si Zambia, for å vite at gjennomsnittlig blir det våtere i Zambia. Du må vite om det blir våtere i den nordlige delen og tørrere i den sørlige, eller omvendt. Så du må ha meget presise værprognoser. Og i samarbeid med Verdens meteorologiske organisasjon, en samarbeidsavtale som er nettopp undertegnet med dem, så vil Norge gjøre hva vi kan for å legge til rette for mer presise og bedre værinformasjon, også for de landene som ikke har penger til å skaffe seg det på samme måte som Norge. Henning Warloe til tilleggsspørsmål. Takk, president. Jeg takker for statsrådens svar. Jeg hadde nær sagt tilfeldigvis, kanskje ikke tilfeldig, men i alle fall er det slik at mitt inntrykk er at man i Bergen, blant de institusjonene og miljøene som finnes der, sitter på svært bred og ledende klimaforskerkompetanse. Og jeg kom i skade for å blande sammen Nansensenteret og Bjerknessenteret her. La meg derfor også takke statsråden for bidraget til Nansensenteret i budsjettet for 2012. Jeg tok det opp i et tidligere spørsmål her i spørretimen. Når det gjelder dette klimaservicesenteret, så er det slik jeg oppfatter forskerne at det er et relativt enkelt tiltak å sette i gang, fordi man faktisk har ekspertisen som skal til, og det er jo flere aktører her, blant annet Meteorologisk institutt og NVE, som har samarbeidet om denne ideen og innspillet til departementet. Ser statsråden for seg at dette er et av de prosjektene man enklest kan få satt i gang? Statsråd Solheim.
Jeg anser det for helt opplagt at vi som et arbeid med klimatilpasningsmeldingen må legge til rette for mer presise, så vitenskapelige som mulig, vær- og nedbørsprognoser, og hvordan de skal kunne bli gjort tilgjengelig. Akkurat hvor de skal ankerfestes, hvilke institusjoner som skal stå for det, slike ting må vi komme tilbake til. Men jeg vil gi representanten Warloe på vegne av Bergen honnør, for det er ingen tvil om at vi snakker om et av de sterkeste og beste miljøene vi har i Norge, gjennom Nansen-senteret og Bjerknessenteret. Og dette er ikke bare blant de beste vi har i Norge, dette er institusjoner som er helt i den internasjonale forskningsspissen på dette området, og som vi selvsagt skal bruke både i vårt norske tilpasningsarbeid og i å legge til rette for at andre land kan også få bedre prognoser. Jeg vil gjerne gi representanten honnør for å ha bidratt til at vi endret pengefordelingen, slik at det også ble penger til det. Henning Warloe. Takk, president. På mine besøk både på Bjerknessenter og i møte med forskere på Nansen-senter, så har jeg jo lagt merke til at det er et veldig sterkt internasjonalt preg over forskerne der. En av de som har frontet ideen om klimatilpasningssenter er en ung klimaforsker fra Brasil. På Nansen-senteret og ellers i miljøene der så er det jo massevis av kinesere og indere og folk fra hele verden. Så jeg er enig med statsråden i at dette er jo noe som har internasjonal betydning. Ser statsråden for seg at hvis man etablerer et klimaservicesenter i Bergen basert på den kompetansen som finnes der, også kan yte utviklingsland og andre deler av verden bistand med denne type rådgivning? Statsråd Solheim. Absolutt, men alltid den respekt for at også forskere i utviklingsland ofte har mye å bidra med til oss. Men så sent som forrige uke var jeg i India og bivånet underskriften på en avtale mellom nettopp Bjerknessenteret og TERI, som altså er professor Pashavaris klimainstitutt i Delhi. Og det er nettopp for å legge til rette for at den kompetansen vi har i Bergen, eller for å si de forskerne der har, at den kan bli lagt til rette for indere, men selvsagt også at vi kan høste av det arbeidet de gjør. Her er det mange felles problemstillinger, for eksempel mellom is i Himalaya, is i arktiske områder. Bergen er et av de våteste stedene i Europa, eller kanskje det våteste stedet i Europa, men India gjennom monsun har steder som er enda mye våtere. Så det er mange problemstillinger av felles interesse.